Hei alle sammen, og velkommen til en ny Clash Royale video her på kanalen min. Det er jo mandag i dag, og mandag betyr jo Clash Royale. Og jeg prøver nytt dekk nå, som jeg har laget, og jeg er litt usikker om jeg klarer å vinne veldig mye med det dekket her. Nå har jeg tapt veldig mye etter å ha prøvd og øvd meg med det dekket, så nå har jeg gått ned veldig mye i trofé, men sånn er det. La oss bare hoppe inn, så ser vi hvordan kampen går. Ok, lykke til med hashtag tommel opp, er veldig viktig. Vi skal prøve å kjøre et, så å si, et rush-dekk her. Dette er et rush-dekk. Så skal vi se om vi klarer å få det vi gjør. Det gjør vi. Så hvis vi klarer å få litt eleksi, skal vi se, han kjører vakyr på... Ok. Da prøver vi å pushe på venstre side. Bare for å se hvordan hva han kommer til å legge ut. Han legger ut en slik en. Da får vi egentlig bare legge ut den der, sånn at den blir litt opptatt i der. Jeg vil se. Da klarer vi i hvert fall å charge. Kommer barbarer. Barbarer. Skal vi se. Åja, og så kommer da så klart kjempeskelett. Skal vi se, vi bare får lov å ta bort de barbaren litt grann. Der. Nå dør i hvert fall... Den der, det er helt greit det. Skal vi se her, vi kan prøve å kjøre dobbelt eleksi. Jeg vet ikke om det er det smarteste, men det er bedre enn ingenting. Så vi kjører en dobbelt eleksi der. Tenker jeg sånn at jeg... Ok, han prøver å pushe med den der på høyre. Skal vi det. Vi tar og bare prøver å pushe han litt der. Sånn. Får de litt aggro på tovlet mitt. Da kommer barbarer. Skal vi ta og hjelpe barbarene litt grann. Det er hvertfall å få gjort litt damage. Bedre enn ingenting. Ok, vi må bare sette den der. For jeg har ikke så veldig mye som kan ta den ut. Enn at jeg tar og fortsetter å pushe. Vi fortsetter å pushe med den. Den. Og den. Bare vi får bare bytte den litt vekk. Da går i hvert fall tårnet ned. Der kommer barbarer. Jeg tror vi må ta og fikse den der. Og så må vi egentlig ta et kjempe der, hvis ikke så går den veldig fort ned. Sånn. Kom igjen nå. Skal vi sjekke om vi bare klarer dette her på en alright måte. Sånn. Jeg håper på at vi klarer det her. Kom igjen nå, barbarer. Ja, vi vinner runden. Kom igjen, vi skal vinne runden der. Det hadde vært så bra hvis vi bare vinner den runden her. Sånn, sånn. Jeg var litt uheldig med den. Helt greit. Skal vi se. Vi må bare få satt opp den der. Ok. Han kommer sikkert til å sette opp... Jeg vil se hvordan jeg gjør dette her. Jeg må bare tenke litt smart her. Sånn. Så skal vi se. Hvis vi bare setter den der. Og så setter vi den der, og så må vi bare få ut... Ok, dette blir kanskje uavgjort da. Ok, bra spilt. Uavgjort, uavgjort, uavgjort ble det. Så det ble bedre enn ingenting. Lykke til ble han. Tusen takk, lykke til. Så, det var dekk 1. Så skal vi prøve å ta dekk 2. Dekk 2 er litt vanskelig. Vi tar og prøver dekk nummer 2. Lykke til med en hashtag tommel opp er veldig viktig. Vi begynner med kjempe ildkule lakker. Megalakker og tømmestokk. Så la oss se hva han legger ut. Han legger ut kjempe.
Det er bra ting det. Nå må jeg bare tenke, hva kommer han til å legge ut da? Ok, en prins, eller prinsesse som det heter. Vi får bare gjøre slik med den. Og så får vi ta og hoppe opp i forveien med den. Og så får vi se hva han gjør med bomber. Nei, det er greit. Der. Og... Oi, oi, jeg var litt treg, men sånn er det. Nei, vi får kanskje ned den. Oh, da, vi fikk den. Valkyr, valkyr. Valkyr, valkyr, valkyr. Da tar vi egentlig og pushe han på høyre side. Han liker virkelig det der. Sånn. La oss pushe han. Ok, han kjører en slik en der. Da blir det si at vår går ned veldig kjapp. Vi bare setter ut barbari, sånn at barbarene kan ta og ødelegge litt der. Tommestokk. Tomme, hva han heter. Det er greit. Helt greit det. Skal vi se om vi kan gjøre noe samme tilbake. Det kunne vi ikke. Han kommer med en vakyr. Så. Da gjør vi bare sånn der. Og så må vi ta den der. Den kommer til å gå fort ned, men det er greit. Ja, det er greit. Sorry. Vi må bare ta og gjøre slik. Så setter vi den der, setter vi den der. Og så setter vi barberet bak. Da kan han fokusere på der. Mens at jeg bare setter en sånn der på høyre side. Så jeg kan avvike han litt grann. Kom igjen nå, dette her begynner vi å klare. Hva? Kom igjen, nei, altså bommer jeg på alle. Jeg bommer på alle. Men det er greit. Bra spilt. Bra spilt. Skal vi se, vi bare kan pushe litt her. Sånn. Sånn. Det er egentlig game over for han. Bra spilt. Boop, boop. Jeg synes det gikk ganske greit for å prøve et nytt dekk og et annet dekk jeg er så veldig vant til. Jeg skal da begynne å laste opp litt Pixelmon nå, så gleder dere. Det kommer til å bli fast Clash Royale på mandag. Så får vi se hvordan det ligger an med Pixelmon og hvilken dag det blir. Så jeg håper du likte videoen. Så hvis du gjorde det, ta og lik videoen. Hashtag tommel opp, så jeg pleier å si. Kommenter nede i kommentarfeltet hvis du lurer på. Ikke glem å abonnere hvis du ikke har gjort det, fordi det sitter jeg stor pris på. Og dere får fortsatt ha en riktig god mandag. Så snakkes vi. Ha det bra.